كونستيجا يعني وحوا أنا وحيالها قعنت لغو سمية وأوجها ها أنا جوها صومالية جوها قعنت لغو سمية سنة قادوينك مديدة وأوجها ها وحاس الواحة كش يمويها سيدا أي dadkan aan la deganahay waqti ugu hayaan wixii uu interest u siinayaan anaga interest-keena yar مساس ما أهنا وملنا أنا محاولنا أنا كسيدة ورشحن كان فرشحن كان يدخن كان وقدوني هاي دتكان أيوة أنا قبل واقبنا أنا قبل واقبني يا لكن أنا واقبنا لكن إذن كحلي قاعد يعني هذا أنت أبو كورتيس كداف لكن ضدك هذا نوروي مركي يمادان وقتك أكو يرانا هوي وقتك قف كست وسامحة إنه قفك وحي وإنترس اللي إنه سنجلين. Mitt navn er Ifra Osman. Jeg kunstkurator. Jeg jobber ved Kunsthall Oslo som programutvikler. Og formidler for Solo Oslo ved Munch-museet. Dette formidlingsprosjektet her har jo som mål om å skape et bånd mellom kunstinstitusjonene og den eldre generasjonen med flerkulturell bakgrunn. Med mål om å gjøre den visuelle kunsten mer tilgjengelig, attraktiv og meningsfull for dem. På grunn av at foreldregenerasjonen ikke har blitt invitert i museene på samme måte som det vi unge har blitt. De har jo vært der såpass lenge, men aldri fått en invitasjon inn. Ideen kom fra at min mor skulle forstå hva det å jobbe med. Hun skulle komme seg inn på et museum, se hva som befinner seg inne på et museum, og få det på sitt språk. لكن هذه دتكان أكشقيان مسيم ياسة هذه ندهلة هاي ما أنت محاربنا فرشحن أفسمالك وهذلنا ما أدلهد هذا وقت هاي هوي سؤال شادنا وقتنا وقتها لما كل ما هي محسب هوي وقتها دار هاي يعني لكن محاكي في كتاب فرشحن كان وحن لغو شيغا هويو وقتي أنا جيلينا ما أها rundt markan kaga hadde lå. Bare det å skulle ta med seg pakistanske tanter og onkler og liksom unge mennesker inn på et museum hvor liksom ting henger på veggen, det skaper en slags avstand. Mens i på en måte kulturer fra det globale sør, så i hvert fall min oppfatning da, at kunst måte gjerne en veldig sånn levende del av livet. Formidlingsprosjektet går ut på språkets rolle i møte med kunsten. Og museet har jo hovedsakelig bare fokusert på 2 språk, og det jo norsk og engelsk. Derfor tror jeg også at foreldrene aldri har oppsøkt museene, fordi de aldri har vært tilgjengelige for dem. Vi har valgt å bruke 3 av de mest utbredte språkene blant flerkulturelle minoriteter i Stor-Oslo, somali, urdu og persisk i møte med den visuelle kunsten. Vi fikk med oss 3 tolker. Dette personer som enten kunstnere, kunsthistorikere, eller som har en dyp interesse på kunst og kultur, men som behersker morsmålet sitt godt. Det disse tolkene som inviterte de forskjellige språkgruppene inn til museet, og det de som skal ta dem imot. Ifra, godt jobba. Jeg litt spent på om det kommer noen. Ja. Og hvem disse menneskene سلام علیکم خیلی خوش اومدید خیلی خوش اومدید هدف اینه که ما یه تجربه راحت خودمونی توی موزه داشته باشیم و به زبون مادری ولی یه روزی نداری تنهایی و در حسرتی روزی هم هست که تو نداری ولی این امید رو داری این جالب به نظر مرد لباسش یه رنگ همراه با این زنه بعد به نظر میاد که اون زن و مردی که دارن تو آغوش همدیگه هستن انگار مرده داره این زن افسرده رو نگاه میکنه یا اینی که یک چهره این مردی که هستش با یه خانم لباس سفید میپوشه شما ببینید این چهره جذاب و زیبایی نیست ولی نشون میده که یک فرد میتونه که در عین حال که جذابیت و زیبایی نداشته باشه یک عشق داشته باشه و یک زن در آغوشش بگیره و برسه
یاقی که به دیدار تو دارد دل من داند و من دانم و دل من. ما از ایران میایم، شعر داریم. برای ما ادبیات و شعر خیلی برجسته تر و پررنگ‌تره تا ویژوال آرت، هنر بصری. ما ایرانی ها با شعرهای قدیمی از هزاران سال پیش ما با اونا بیشتر شناخته شده ایم ولی جالبه اونا اومدن با کلام احساساتشون رو نشون دادن. ادوارد مونک توی قرن 19 توی نروژ به صورت بصری. Og så var det også veldig interessant å se hvordan forskjellige språk har forskjellige beskrivelser og nyanser når man snakker om kunst. Vestlig kunst har jo vestlige begreper, og de begrepene finnes nødvendigvis ikke i de forskjellige språkene. Så da må man ty til andre typer formuleringer og beskrivelser. Vampyr for eksempel har vi ikke, det ordet har vi ikke på somali, så da må man begynne å beskrive hva en vampyr er. Og da får man en annen type nærhet til begrepet. Det dukket opp mange interessante samtaler, og det var rett og slett fordi de var veldig komfortable med det språket. الان احساس می‌کنم معصومه چیزه یا موزه زیاد میره یا نمیره ولی ماشاءالله Like project kan أدي أقص معي أدي inspiration cake أدو أهم ما دام لقد أفرش عنك كو هضلنا قرق مكو هاي السنة هاترر كوريجا أف سوماليجا مكفرش عن أف سومالي كو هضلي إنه ما فهمنا ما فهمتي صح waxaan isku fahmaynin hooyo farshaxan kana isku mid ahayn Ja, laakiin maxaa sidhahay hadda mumknase aadno saddex mar waayo iyo qof luqadda si fiican ku fiicno oo farshaxan ka shaqeeyo in la helo haysta jaabo oo Soomaali ah ha okay ja ميرا على هاد السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ما شاء الله. السلام عليكم. عليكم السلام. يعني هاي مركب كوبادا يماتين ميا. ما مركواد. أنا كوبادا لها. تاسين أفضل الله هذا. بروجكت كان هذه الصوماليا كوهاد لزونا كنت جيد. بفور في تاجو مس وصو كبد سيل بروجياش waxaa helay gabay oo anigu waa kuma su'aashu waa adag tahay adi mar walba asiga ku raadinayay ما يعني qofkii aan wareere kan ma ahay Deltakerne diskuterte Edvard Munchs verk på somali og gjennom tolkningene til Mohammed Ibrahim Ouarzane Said, kjent som Hadrawi blant somalere over hele verden, ble det åpnet en dør mellom Munchs kunst og deres livserfaringer. Hadrawis ord resonerte dypt. De var en påminnelse om en poetisk arv som lever sterkt i den eldre generasjonens bevissthet. Inta badan marka wax sabanaya aykas den perioden der samfunnsproblemer så qaljiga waa dhici kartaa kritisk mustawjigood la arkin haddana saan sheegayna waa muqdisho arbaayd hadda shaqaale hadday yihiin shaqaale ka soo baxay shaqadii oo wada daalan oo mataqaanaa Grand Café oo ay wax u akhrinayaa soo akhrinayaa ka soo baxaan soo sida magii camal ama ka ifay ka soo baxaya buuga iyo maskaxdiisna u jeeda ka baxaya laakiin wuxuu ahaa jirnin oo muxuu ka hadli jiray naagaha rattiheedkooda af Soomaali xal ku dhahaa xuquuqdooda dumarka waa xuquuqda dumarka ya Grand Café ma taqaana meesha stooting waaye ya meesha ma aaday yaag maro laga yaaba café ku soo xamro waaye sidii kan camal u fadhiyo
oo fariisan u fadhiisano oo madaxaaga ay wax kaba baxaan wax alla waxay ku jiro wasaq ka bax والله عندنا insha Allah ja. Den journalka hadde. I hvert fall mellom meg og min mor så har hun endelig fått en sånn aha-opplevelse om hva det er jeg faktisk jobber med. For nå har hun endelig vært på et museum. Men jeg vet heller ikke om hun har fått mer smak. Det viktigste var at de skulle få en invitasjon. qoraxdii soo baxday iftiin bay keentay mugdigii way baabi'isay habeenkii way dhammaysay